Estoy aquí. ¿Te debes aquí? Et 60 silt. Ja så. Da kjører vi 60. Der. Så pusher vi den opp i 60. 63. Ja, 64. 65. 10% deltagelse. 66. Ok. Ja, så er det inne 60 silt, ja. Det var jo vanskelig å se. Ja vel. Vi er i 64, 65, ja der. Ok, 10% over. Føler meg trygg nå, kjenner jeg. Så her er vi nå på den CF-siden. Velkommen til Nesvågen. Takk, takk. Så her står den da, Marte. Og her var det ikke jeg inn. Nei, ja. Da gikk det an å kjøre forbi her uten å bli hentet han jo da. Eneste måten å gjøre det på, det var for ikke å kjøre i korrekt hastighet. Så gikk det veldig greit. Ja, da fikk jeg gjort det da. Så da var det løst. For mitt vedkommende. Så da skal jeg vel egentlig bare... Snu og kjør hjem igjen. En liten pilgrimsferd. Ja, men det er jo et fantastisk vær da. Og det å skulle feire at den har fått tilbake førerkortet, det var ikke noe dum dag å gjøre det på det her. Var ikke det. Jeg tror jeg skal innom SO-stasjonen en liten tur. Jeg mener det var en SO, jeg husker ikke. Og der jeg stoppet etter å ha blitt stoppet. Jeg var sulten og tørst, men spiste ingenting og drakk ingenting. Men det skal jeg gjøre. Litt sikringskost. Det er en fotofolk, sier jeg. Bryr meg, sier jeg. Sikringskost, ja. Og så setter jeg kursen hjem igjen. Så har denne dagen her vært innholdt trygg deg. Kjempeflott tur. Fint vær. Truffet en del folk. Og så var det jo ferie på turen. Det er ikke tur før du har tatt ferie, som en kompis av meg sier. Så da. Ses vi, tasnes vi, snakkes vi. Ha det bra.